Leiveren møtte disse hendene. Trilla penger, pumpa penger, ror falsk mynte pressa. Fingeravtrykket, en kopp av skilling. Det var sølle som fikk meg hekta. En kopp av skilling, gutt, 15 somrer under fotsålene. Og kopp av skilling får hekta fast og henta inn til fengsel. Det var før de hampshiriske skogar, før all denne tida.